For oss så gir det et innblikk i en helt annen verden enn den vi vanligvis opererer i når vi driver med musikk. Så hvorfor ikke? Altså, her får vi jo minst snappe opp et eller annet om hvordan verden fungerer. Altså, det er en motsøksboll. Hva vil jeg ikke kommentere utover at det bare reinhekler løn? Altså, vi har jobbet i lag. Vi har jobbet i lag alle de 50-60, ikke 70 produksjonene vi har gjort. Vi har hele tiden stått på vårt, og det vil vi fortsette å gjøre. Så får vi se hvor det bærer henne.